siden 43,60 andre fase på Katrine Knudsen. Startfinalen er gitt til Marianne Hansen og Cherokee 2. Vi bør også start nummer 8, Sanne Sofie Hansen, og start nummer 9, Dag Ove Kingsrød, og må alle seg klare. Vi vil også minne dere på at det er bomtvang på hele Polarns område.